til Samfelagsstevnan 2023. Det er 17. kvöldet, leygarkvøldet. Og ja, vi ber sin størst ut ved nummer 12, djupt og sint, så det er godt. Og skal i det, så får jeg at her er tvær helter, og her er en pausemiddel på en halv time, og i fyrre løte så får jeg høre ja, vi får synge sammen, og så får jeg høre en tale fra Nils Paula Nånstein, og så synge chat, og så vil jeg en drekke mot nattene. Og så at han har pausene, så får jeg høre et spil fra Levi Hammer, og et underhalt, og så får jeg høre, ja, så først vil det en sanger fra Tine Mellomgård, og ja, en sangbølger. Jeg sa et oppslag til henne her, hun går det ut, at jeg vant da. Nei, orsaka, det er 18 år. Og åren til, så var det en vittnesbord fra Joy Johansen, som har faktisk vært vekk i Pakistan i 11 måneder, nesten 1 år. Så det var spennende å høre. Og så sier det samme som jeg sier Janne. Til som er 18 gardiner, til dere hjertelig velkommen inn i ungdomsmøtet. Etla spyrir det pent om å være sint frialig. Ja, ikke noe ønt meint. Ja, så bare ber jeg bønn. Vi vil takke himmels fjerde for at vi kunne ha ungdomsmøte her i Høtten og Holse, og til at prøve her og lære mer om det, og be om akkurat her inne ikke kjenner til at jeg skulle lære til å kjenne, og be jeg gjenga at du smelter av vennom som vi tar til om vi gjør, og be jeg for at låsankeren han skal være prøve for det, og at det er sånn at vi skulle lägga mest årene og hugsa om det med vi syns. Amen. Ja. Så för att synja synder och så kommer den spala. Till det vi kommer resten igång. Så får jag synja sannsyn. Och det ska komma in en här plats här. Lägplats så det är fint. Signa er ditt navn.
djevor sann och fri. Du djevor tekur vi. Du djevor tekur vi. Då vet du när vi liv. Och djevor sann och fri. Signa vid Jesus är namn. Signa ditt namn. Signa vid Jesus är namn. Signa ditt dörr och bära. Signa vid Jesus är namn. Signa ditt namn. Signa vid Jesus är namn. Signa ditt dörr och bära. Livande barn. Hver stor kan djekven og i okkon skilte hver høgt av berge mer forreie og i bønløse mer til tog vende vi myskre talaie tog ta tjøk noen myskre tog kærleiksblodne skal tjøk noen salar myskre det fullgjørst søvann skriva Jesus du og i livet Skilja kamar nas loika miskun Marsk reisa baie Hver fattar kan God aldar rennar Ur dur trøynir Tog moina sin Ben moina sin Krossur in talar Mer fire tjäning Med kongur kongan människor Frälsaren vacker Med allt dajor Jesus vår Halleluja Tillbe han som förste män Halleluja Dejen ankenar med dig Nu förlanja bråten ner Jesu namn är fräls och bär Jesus du vår livande Så fram morgon lyfte värstafest Jag lagta likan Tøyt andan tro Borstor ur kvirro Leivan av juda Konjar det gröven Ai valda Så fram morgon Värstafest Jag lagta likan Tøyt andan tro Borstor ur kvirro Leivan
Leder mig av undergångsväg. Hører mot råd og jeg kleier meg. Dævor og natt erst alt og så kunde det gott sätta det ner. Så kommer Nils Pauli att han talar till oss.
Ja, godt å være sammen vet under kveld. Og jeg synes ikke det ikke vel. Men det må bare være så i kveld, da. Jeg halte det. Temaet er fire hese her stevnene som er etter vikeskiftet. Jeg tidser ut ur Johannes evangelium kapitel 14. Og jeg får lese noe brått ur Johannes evangelium kapitel 14, det er det første 14 versen eller så. Og gjerne sier sinter om sammenhangen, konteksten fire hesne versen. Jesus han sitter sammen ved lærersveien til seg, og han gjør noe som er veldig spesielt. Det er unge de opplever noe luknende, og det har sikkert heller ikke hørt om noe luknende. Vanlig er det så løsende i Israel at rabbiner eller sånn lärare och bibellärare tar kunde ha lärarsveinar som fyllde sig. Och dessa lärarsveinar tar gjort uppgifter för det här lärare eller mästare. Och mittel annat att vaska geston och kanske även läraren om fötterna. Det var inte vanligt att vaska läraren om fötterna, men gestor kunde vaska om fötterna. Og mitt med at han sitter og eter en hatøyerlige måltøy, påskamåltøyene, så blir Jesus å vaske lærersveien om fødselen her, og det er nok så skatter og ytla via hos den her. Det er ikke vanlig at masteren gjør det så løsner vi sine lærlingar. Og det var nok sterkere reaksjoner, Peter har en sterkere reaksjon, med den andre. Ta Jesus i livet er vaskat ham og fødselen så sier han imest. Og det legger merke til at han blir oversammer, han blir hotunker. Og det stender nægget fram undan at Jesus har sagt dette, han har tås imest, så stender han blir økveljende rørter i andan. Han vittnar og sier, sannlega sier tykkon, ein tykkara, for jeg svitja meg. Og jeg forstiller meg reaksjonen at det blir en øyla kløtjer av oss ned, og det er hukt på hver annan. Peter han hikker på Johannes, og Johannes han sitter ganske tattere på her som Jesus vær. Kan du få Jesus å si hva det er? Og Jesus sier, jeg tar ikke en bita, jeg dypper han, og så får jeg gjøre til personen. Og han gav Judas i Iskariot. Og Judas får sted, ut i myskret. Men lærersvennen skiller ikke ordet hva det er som får fram. Det er også, ok, skal Judas få gjøre okkurs, altså skal han få kjeipe okkurs som tar mangla til i sitt høgtøyene. Og så tar jeg å komme sin langer, så får Jesus at tås av vittar. Han sier så snar, hjärsta tykker øttest ikke. Det var akkurat det som må lese om hans egna hjärsta. Nå, og førskånd er ikke talan om så mye år, så tar jeg å låse her, at det stender sannlig, at det stender om Jesus, tar jeg sagt dette, vil han oppfølge rørt i andan, og tar jeg så Jesus sier, hjärsta tykker øttest ikke, så er det her precis det samme året. Det vil si at det er suttje av Jesus, den samme åttan, som kommer inn og snøyder seg inn i det egna liv. Det er ekla, jeg henter her mannen, som har gjort sånne fantastisk ting. Han har gjort sånne storverk. Han har gjort vatten til vin. Han har grøtt mennesker for sjuker, givet heimen, som var blind sjånen atter. Han har reist en mann som der kjente Lazarus opprett ham deg. Han har gjort stor ting. Og nu suttja der at han er åttafotler. Han er bandjon for tøy som stender framan for tøy at, som Jesus sier vittar, løyingen stender framan for det. Nu er det krosseron, nu er det deion, nu er det religiøse leieren i Israel som får at vinna. Og hesten her åtton, han teker akkurat som ivor til lærersveinen, og jeg husker meg at Jesus, han legger merke til det. Det er ganske kjent og så mye omstående, kanskje ikke akkurat som lærersveinen her,
Men det går mest at det kommer inn i okra liv, og jeg har hørt så ofte at det har sagt om tikkere generasjon, unge det, sturen om framtiden, sturen om sitt egna liv, om relasjoner, hvordan får det være frametter. Her var lærersvenner, der var styrner. Men så sier Jesus etter vittar, som jeg vil gjerne vil legge dent, og nå får jeg lese etter bråte, og i kapittel 14. La meg si først, Arne leser, et av tre som jeg alltid tøyende. Det hettar, alle jøter troe, så å si, alle jøter troe, at han var en god. At han fyrir ta skapta en god, at han fyrir søve Israels en god som er størst søvende. Så tar troe er god. Men, ta og lærersveinene suttje enten her 8 fotla Jesus, og ta suttje hvordan han skjelver og er rastleslion for de som ligger for framman. Ta i vanten fire at herfra sjølver at ivast sitt egna og allid av Jesus. Han allids verdur? Kan jeg trykke på han? Fer han verland at udratta til som han sier? Etla, han verland Messias? Han som konkurren som for å komme fra gode, som hever til store løsningene for mot liv og for livet til mennesken? Han? Etla skulle gå være lykke bagner som han og kanskje si, ok, godt og finne bort annet. Det som Jesus gjør i hese talene som han hever for sine lærersvenner til jeg vil ikke si at han beinleis setter opp 2 alternativ, men han setter framfor lærersvenner avgående som fyller vid tog, ikke bare at lyta god, men eisen at lyta av Jesus sjølva. Hva det for avgående som de som trykker av Jesus få ved at lyta av han, ved at ståle på han? Og ta ikke si det på handamaten, så kunne dere eisen spyrja, ok, han som ikke lyder av Jesus, han som ikke vil hava nega ved Jesus, hva det for avgåvar som vi kommande, som to kanskje missur? Og her 2 eller 3 ting som jeg også sier for å nevne ut fra hesten i teksten og ikke lese i kveld. Så nå får jeg lese. Johannes, kapittel 14 og vers 1. Det råkte via teksten for å komme opp her. Hjärsta tycker öttest ikke, sier Jesus, tid tryggva av god, tryggva av meg vi. Og i huset færs moins det nok for bosteder. Vær det ikke så, har jeg sagt til at du er færre bostor, at gjøre til sted til reier. Og ta færre bostor, og har vi gjort til sted til reier, kom i atter og tætje tikkun til moin, så eisende tid skulle være her som er. Og her som færre, vita tid veien. Hva stakk her først? Den første avgåen tog ikke at øttast. Og ikke bare til at trykva god, men at trykva av Jesus, at satsa sitt liv på Jesus. Det nemlig hettar at Jesus gjør til personligene et rom, et sted i himmelen. Lad deg merke til hva han sier, og førskånd her stendur, og i huset færes moins nokre bosteder. Og så hugsa de kanskje om at det fela som bygger hus, som heter bosteder. Okay? Hvis de kan lese, og i her nutje, kanskje sinde mer moderne omsetningen av førskånd, som heter nutje sattmalen, så stendur, og i stedet for året bosteder, så stendur rom. Det er suttja fyrtikon en gamla jødiska bygd. Her som familjen har bygd var tatt saman. Her som mamman og papen har finnes flere bøtten, og det viser seg som hver som de veksa, så ble de gift, bøttene ble gift, de får sine egne familie, og de bytja på i Battenheimen kjasser. Her var flere rom som kom at tretis ned i husen, som foreldrene ene forbygde, og nå bor jeg som med åren, sammen vi sånne rekone og bøttene, bare i en øren rom i hesten her husen. Så mynden av himmelen som Jesus gjør, litt som mynden av det jødiske heimen. Han sier, god, han en feir som eier bøtten, og her plass til de ødel, her størst plass. 4 måneder og avgående av tog at sikva av Jesus, at løyta sitt liv i av han, til etter at du eier ein som kan teka til inn i sitt heim. Jesus soner Guds. Og om du tror av han, så du et baden av gode.
Og du er jo plåss til ferien. Og dette plåsset, dette rommet som blir tøyt, dette blir tøyt kammer, dette blir tøyt rom, det gjør Jesus til reier. Her er rydgjelig til plåsset, her er nok til ødel. Og tog er det alle lærersvenner vi setter i for Jesu spørningen, du verilig en pastor av Guds familie? Du en som Jesus får å gjøre et rom til? Du å få til et egnet rom? Og her spørningen er aktuelle, ikke bare for lærersvennerne her, men han er aktuelle for åken her i kvöld. Det kan være at du er kommet til hese her møten for det første fer. Vanlig kommer du ikke til Guds år, kommer ikke til kyrkje, kommer ikke til møte i noen huset, legger ikke noe ut der. Kanskje er du her første fer. Og du skal være hjertelig velkommen. Det som hese møten handler om, det er hettar, at ogur ødel har mist samfelaget, fellesskapen, vinarleie vi god. Og kjenner det fra sjølven. Inni okra hjärsta, som fordømer ogon, her fogra vita atter og atter, du er ikke den beste utgaven av det sjølven som du kunde være. Du er just man som du kanskje vil angra nu. Hatt det som Bibelen kallar for synd. Og synd skiler ogon fra gode. Synd setter ogon utanfor i hese romene. Og har ikke til Guds familie. Men til Jesus kom, han var øttafotler som han narskas krossen om. Han var kommet fire at dødja for mine mistøk, mine synder, for mine feiler. Ta løtan i trykk vi av han. Ta gjer han mer et sted til reier. Jeg blir pastor av familiene. Jeg får løyve til at være hans herre viner. Jeg kjenner han personlig. Jesus sier, jeg er færre bostor. Og ta er færre bostor, jeg har gjørst tykken en sted til reier, ta kom i atter, for jeg teka tykken til moin. Tykker ta Jesus tåser om å færre bostor, så mener han vi krossen, vi løyengarna, vi spottet som kom, og tykker og slepp ikke undan krossen. Hvis man skal være pastor av Guds familie, hvis vi to atler til himmels, og vi garanti i hese løyvnen skal få vita, to er et plass her, det stender tøyt navn av horene inne i dette rommet. Hvis du skal være viser ut høy, så slipper du ikke ut i Jesus her kross. Krosser må til, Guds ord lærer, at utan at onker døyr, at blåe flyter, så er det ikke fyrtjøving for synd. Og vet du, hvis du døyr for dine egne synd, ja, men så er det egentlig ikke noe ordentlig fyrtjøving. Så dørst du først bort fra god og være ut i tilstanden. Men Jesus som unga synd har gjørst, han fer til krossen, han døyr min deia, for at jeg kan være fyrtjøving, og få mitt navn skriva av horene og i himmelen. Hette tøyt rom, her høyre to heima. Og så lovar Jesus at han skal komme atter. Tykker, la meg spørre deg dette. En for å si at, er du en pastor av familiegods? Er du en kristen? Er du en som har tro av Jesus? Kan du si at du merker det innan ut her sjølven? At andre Guds bor her, at Gud sjølver bor her, og du vet at du er fyrirgjeven for Jesus er skuld. Du er fyrirgjeven til at han er deier for tøyna feiler. Kan du si at du er frelstor og at du tror av Jesus? Så den første avgaven, 4 måneder av tøy at tryggva ikke bare av god, men av Jesus til rettere at du er et rom. Han gjør til et plass, et rom og i himmelen. Alternativet er at du stender utenfor. At du hører ikke hjemme her. At det er evig liv i kjemur, og mennesker fer inn i deg, da er du ikke sted her som god er. Men et sted her som er borte fra god, her som myrskur og vannløse og fortaping er. Og Bibelen kallar det sted for helvete. Og bruker det som er bannor. Det er ikke et sted som også tar seg lattelig som tryggvande. Men det er det ikke. Det er en signavur sannleik, en signavur avgåve, at Jesus gjør til et plass i himmelen, til som tror av han. Og så i ørenleie, til å lese fra vers 5 til 11, la deg lese til sammen. Så Jesus helder av fram, så han sier i vers 4 her, som er færre vita til veien, og så tar Thomas, en av lærersvennen, og så sier vi han, Herre, vi vet ikke hver du først.
Og hvordan kunne vi vite veien? Jesus svarer i honom, veveren, sannleggen og løyve, ånden kommer til færen utan vi mer. Hadde de kjent meg, så kjente de færen min vi. Og for Jesus stund kjenner de han og jeg se han. Så den andre lærersveinen, Filip, sier vi han, Herre, vis okkom færen, og det okkom no mykje. Jesus svarer i honom, så langt at du har vi vært tjatikon, og du kjenner meg ikke, Filip. Tanne jo se meg, jo se færen. Hvordan kan du sia, vis okkom færen? Tror du ikke at jeg i færen, og færen i mer? Årene og jeg taler til tikkere, taler jeg ikke av meg selv, nei, færen som i mer bor, han gjør verksut. Trykk for meg at jeg i færen og færen i mer, og om ikke, så leder verskene selv få tikkene at trykva mer. Så andre avgaven hetta hesson, at Jesus veveren til himmels. Så Jesus tåsar om at Jesus han gir rum herbeint. Men hvordan kan jeg komme her? Det det som Thomas spyr om. Vi vet ikke hver du først. Og det som om at Thomas han sier, kan du ikke gjøre meg Google Maps? Altså, fortell meg hver og jeg skal fære, så finner jeg det og en vedteier. Han hokser kanskje utøtselig om dette her at fære til himmels. Men det handler ikke om et kort å finne veien til himmels. Og faktisk, det er ikke løye, faktisk visste Thomas bedre enn han kanskje helt om seg selv. Jesus veveren til færhuset. Og han som kjenner Jesus personlig, han som vinmauer ved Jesus, eller vinkona ved Jesus, vet faktisk veien til himmels. Det å kjenne Jesus, det veveren til himmels. Det ikke så noe at vite eller noe om bøyplina, det godt. Men frelsan en personer, og tog blir frelsan en relasjon. Forstår du? Og det nok kanskje førjen eisene, og kanskje du en hoksa. Det en kristen, det at halda og noen imenska regler. Og hvis man klarer det ordentlig vel, ja, så kan man halda om seg selv om man ordentlig cool og ordentlig går. Og så halda til kristne, ja, så slipper man til himmels. Og kanskje hoksa du på samme måte. Hvis jeg halda noen regler, ordentlig fitt eller fittor, så får det ganga. Men det er ikke Bibelen, hun avviser hesten her alle stedene. Bibelen sier alltid, du kan ikke gjøre for å få et rom til ferien. Du kan ikke finne veien selv, du veveren en relasjon til Jesus. Det et vinerlev i han. Og du det verst for å kunne spørre etter denne spørsmålet, Jesus du en viner? Kjenner du han personlig? Hvor du nærmere du opplever at dette her året, et omkår tala, omkår sanker som du har hørt, tala størst inn i ditt liv, og du merker, her er det ikke naturlig som taler vi med. Det er god som taler vi sin anda inn i mitt liv, og sier, Jesus, du må kjenne han. Han lykjelen inn i feierhuset, han lykjelen inn i himmelen. Jesus sier enestående, jeg heter eisen i Johannes evangelium, «Ånden jo nærkant til seg god, hin einborne soneren som i fandje færsins, hevo kundgjørst han». Det betyr vi gjør en åren, Jesus bliven for åken anlite at det åsjånlige og ikke fysiske gode. Og hatt en tanke som Greker klarer slett ikke denne tanken. Greker hadde en sånn tanke om at God, han 18-4 alt det fysiske, og faktisk har han ikke skapt det fysiske, det lagre goder som har skapt det fysiske heimen og manna kroppen og så videre. Så det ikke virre, så kroppen og tingen som er suttje og kan teke i, det ikke virre, det andalige, det viktige, sier Greker. Men God ble menneske. Han ble holdt. Man tar seg ved en akkurat som vi et annet menneske. Lærersvennene tar åter sammen ved noen, tar ferreist og jinker sammen, tar svåge. Jesus åpenberer god. Og å kunne suttje Jesus og suttje god færen samstånds.
Låt dere merke til at den kristna tryggven er eksklusiv. Hva betyr det året? Eksklusiv? Jeg kjenner det året, ja. Det er eksklusivt. Bare det. Og faktisk opplever nok at det er nok så arrogant. Og forresten, at det er rettelig arrogant. At Jesus kan tryna fram og sia den eneste veveren å komme inn i feirhuset og eie et rom her, det vi kjenner med. Det kan tidsast arrogant. Men hvis det passer, så er det ikke arrogant. Så er det satt. Og det er det som Jesus prokvar vi syne deia og syne oppreisen. At han som kjenner Jesus, han forlot og oppreisen av livet. Han fer en meie, Guds meie inn i seg, som er større enn deion, og som kan føre et menneske lykke inn i Guds himmel. Det er nesten langselen etter å slippe suttja god, han er aldri gammal. Og vi leser en sted om Moses, det var han som fikk suttja bøyene. Da stender Moses, han sier vi god, lova mer at suttja dårtøyna. Men så får han vita, anlid mot kan du ikke suttja. Nei, ikke mennesker kan suttja med og liva. Ikke mennesker kan suttja med og liva. Du kan ikke suttja anlid mot. Og korsene så leser du om Jesus. Han er anlid gods. Han er han som du kan komme kjenne og som kan leie til inn i feirhuset. Nok mennesker trykker at onkel kraft stender 18-4 allheimon. Og noen visende folk er eisende tryggvande, og noen er kristne eisende. Ikke alt, men flere. Og da er godt å søtje at 18-4 naturene må akkurat være som ikke selv er parter av hese naturene, som ikke er parter av det fysiske, men som er opprunnen til det fysiske. Og kanskje kunne si, ok, så vet du ikke mer, og får ikke mer av vitan, men hvis vi kunne spørre, hvordan får vi samband ved han, eller te, hva du kan kalle det, som er 18-4, så sier Jesus, you got one chance. En mulighet til å kjenne meg personlig, kjenne Jesus, og til å eie lyfte om etgångene til feirhuset, veien til himmels. Det siste som vi skal nevne, det leser vi i kapittel 14, og hans siste versene fra 12 til 14, som ganske særlig er en bådskap til tryggvande. Det heter det 3 avgåen som Jesus tåser om ved å lyte av han. Så vers 12 stender så lagsnar, sannelig sier tikkun, han utrur av meg, skal eisne gjøre til versk og jeg gjør, og han skal gjøre større enn hese. Tog er ferdig til feiren, og hver tid så bi om i navn og munnen skal jeg gjøre, for at feiren skal være dyrmæte vid synen om. Bi at tid om nækka i navn og munnen skal jeg gjøre det. Men la meg pakke her versene opp et sinter. Og å kunne for det første spyrja, ta Jesus har gjort storverk, hva er det for verk han har gjort? Og kan jeg gjøre noe som er større? Altså, jeg gjør vatt til vun, jeg grua til som har vært sjuk, jeg reiser Lazarus opp at fra dem deg. Hva verk er større enn det? Kunne du spyrja? Nå, jeg vet godt etter, jeg synes det tar for tekster, men så løsner som vi skiljer det, så handler det om dette her, at grunden til at tryggvande, at du som en som kjenner Jesus, kan gjøre større verk enn Jesus, grunden er hon at Jesus fer til himmels. Så stod det. Så og låse, han utrur av meg, skal eisne gjøre til verk og jeg gjøre, og han skal gjøre større verk enn hese, hvor du er ferdig til feir. Det er hatt lidjelen til å skilja. Altså, Jesus fer i djøkken krossen og oppreisene og til feiren. Og det er i krossen at han har vunnet mennesken firegjøving for syndene. Det vil så si at åker som kjenner Jesus i førjende det, åker kunne fære ut ved Jesus bådskapen og fortelle åkere vindmannen og vinkene at han som tror av Jesus, han fære et sted i himmelen, han fære en vet inn i feirhuset, og han kan bia til god
om at han båskapen som må bære om Jesus for å bære avvøkst og i menneskelivet. Så tykker jeg, det er ikke først og fremst en båskapen om at dere får gjøre under alle steder rundt om her som dere kommer. Det kan godt lete dere oppleve. Men det er ikke først og fremst det det handler om. Det handler først og fremst om det at Jesus nå deier. Han hever vunnet fyrirgjøving for de som trykker av han. Og han ferdig inn i dårdene. Og han har sendt andan som virker sammen ved oss, og som kan gi oss kraft til at vittne om Jesus. Og det var det som hendte i apostlasøvene. Ta i og Jesus ferdig til himmels, hele anden kommer, han fylte de første kristne. Og de får ut, og de fortalte bare søvnene om hva Jesus har gjort, hva god har gjort og gjort Jesus. Og de mennesker hørte det, da kom de til trygg, og hatt var de større verskene som tryggvande kunde gjøre enn Jesus. Jesus var en person, han var knyttet til et sted. Men da han var ferdig til himmels, og da begynner at vekse en stor rørsle av kristne og tryggvande folket, som spjeier ikke ut om heimen, tar det at de store verskene kommer suttjast. Det er ikke for at enda nå, men bare teka tro i etter og stort og dette her, og dvelge etter vi hese spurningene her. Så her er det 2 alternativ. Ett, det at øttast og vite til at mitt navn stender ikke nægra stedene og nægra i hår og i himmelen. Men hins og igjen ikke at øttast, at trykk var god og at lyta av Jesus. At be han komme inn i livet. Ta varst du at det er et rom som han gitt reier for det. Du en lærersveiner? Du en som tror av Jesus? Du kommet her til? Eller du en som stadigvæk stender utenfor og ikke eier noen utgang til himmelen? Og det var det neste. Jesus veveren til himmels for han som tror av han, som tror av god og som tror av Jesus. Tror du av han? Eller du enn her hva du sier, jeg husker at akkurat at han for universet. Jeg halte en god må finnast. Men altså Jesus, jeg vet ikke ordentlig. Det her bare et alternativ. Jesus påstår at han eneste veveren til god. Og da kunne jeg ikke bare si, jeg tror ikke at jeg husker om at det er, det er noen som har sagt dette. Helt til i hoa, og jeg halte at Arne Zachariasen som taler i at det 4 møtene, og kom vel inn av her fra C.S. Lewis. Ja. C.S. Lewis, han sier når jeg så løsner, at hvis du sier at jeg har stor virring for Jesus, han en stor lærere og i mannasøvne, han har lært å gjøre noe god ting. Så vil det C.S. Lewis sagt, støkka. Prøvlorsta. Her en med år, ja, han har sagt noe godt, jeg skal neste tøyen, og så gjør det. Noe godt. Men ikke? Hvis han samstående sier at han god skaparen av ødlund tøy som til, så stender du for henne vel, andre kvart å si, tryggve at han Guds sonor og god, eller måste du si, at det funnet vi neste kærlega, han ikke Guds sonor, og tøy må han andre kvart være fra djevelen og sjolvun, eller han bare sveker. Her ikke noe andre alternativ. Hva tøy nok sånn? Heldet til at Jesus andlig Guds. Heldet til at han veveren inn i fjærheimen. Og akkurat av at trykva og lyte av det, det at så hvor du leiter inn her til. Hvis du ikke tror du, hvis du ikke vil lyte til av Jesus og sier, hjelp meg Jesus, jeg vil kjenne til, jeg vil fylgjast av det inn og hese her, og inn og hese her, vi dimensjonen her som god så får det være utenfor. Og så det sørste til noen som tror tryggvande. Livet som tryggvande, det å være parster av nøgron som veldig størst. Det ikke større enn å kjenne Jesus og å få lov til å gjøre han kjentan og oppleve til at hun vinnfolk, klassekamerater, omkring som du arbeider sammen med. Høyre om Jesus og sier, jeg lyder av at han Guds sonor.
Og du ser at livet brøyt til dem. Etter at du er kristen, tryggvande. Og det er ved inn til god for at vi er her. Vi alle er av. Så tykker, let dere ikke øttast. Let dere ikke riask for at du er stendet for framman. Alt hatt er Guds hånd. Og livet som tryggvande er ikke, det hører dere ofte fra vittnesbord. Livet som tryggvande, det er ikke en fidus til, altså, det er tryggva Jesus er ikke en fidus til at det får et godt liv. For mange er det en fidus til at det får et rikt liv. Motgångt. For hans er skuld. Men det er lyftig er at heimen som kommer er et rom og i feirhusen som er tøyt. Og i hese løyven og første løyven til å suttje god virka i jøkken tøyt løyv og det er jo største glede inn i hjertet. Så det er det som trykker at jeg holder av fram at kun gjøre Jesus. Og er det hver kveld som ikke tror du tror det er godt, ja, men du tror ikke ordentlig anhallig av at Jesus kan leie til god og at han er veveren til god. Så kan du tenke imot den hese løten som du sitter i stolen jo. Trykk hva han. Og har du noen spurningar, så skal du velkommen å prate med hjertet nå. Et langt kram av vindmånen til vinkene kjøtter som er i her. Så har en sikken til det. Amen. Ja. Takk for denne spallet. Ja. Jeg husker at om du tar noen spurninger som han nevnte, eller om du ivast i jonkron, eller vil jeg være bien for, eller bia sammen med jonkron, så kunne du gå for i bønarommet, vi tar bønarom, ta her atre, gjør noen her, og eller kunne du snakke hennes Paula. Vi får synge en bøn då, som vi skriver, Sankre skrivet fra Salme 1:3. Så til det velkommen reise til så er det vi som sagt. God skaper meg hjertet. To my friend, så glädjen
Ja, takk for låtsangsbalken og Nils Paule. Jeg husker jeg bare helt kjøtt legger at rette som Nils Paule sier her enda noen. Han sier at trykk på Jesus eller Herren til ikke en fordoser til et nett eller et godt liv. Men så husker jeg legger at rette til en fordoser til et evigt liv sammen med Herren og til åkken som trykker på han. Ja. Arden för läsa några chans för Luca and I burn. Jag tackar himmels för att vi kunde höra om ett år och höra ut från sån kapitel Johannes 1 att tycka till det god tycker jag med vi jag skulle tycka av Jesus och skulle röna lyjas till honom. Men det är någon här inne som inte känner han, inte tycker emot honom, att det skulle finnas ett plats här som god utgörs till rejar. Så om man inte finns ett plats till honom så finner man ett plats i helvete som vi Satan i alla räv. Amen. Ja. Vi får ha en dräckamon nu på en halv timme till kl. 12 och jag skulle läsa också att nu glömde jag det. Ja, jag glömde bönarummet efter. Jag glömde att jag nämnde Filip där. Och ja, jag har alltid det som cirka det. Så, passar, det var det jag skulle säga. Allt vänner vi har fact-checka. Men Arjen Dräckamon så huxar jag lika att det väntar det till symakarna och framför 18 och Luca hälsar på säger hej, hur ska det äta bara för att little icebreaker det får nu ha något gott.